Hei, nå det mandag, og jeg har lyst til å si tusen takk til alle dere som har vært inne og sett på min forrige video om med den enkle yogaen. Jeg tenkte jeg ville fortsette litt og snakke litt om forskjellige justeringer man kan gjøre i forhold til knær, eller hvis man har litt sånn utfordringer med knærne. Selv så falt jeg og slo kneet mitt for i mai var det, så at jeg har fremdeles et ben som ikke vil som ikke er like fleksibelt som det andre, som du kan se her. Så det jeg ofte gjør når jeg skal sitte og hvile eller meditere, er at jeg legger en pute under det andre benet, fordi at jeg vil avlaste litt, sånn at kroppen kan få lov til å slappe av. Det er jo ikke sånn at alle deler er ikke like i kroppen, og alle mennesker er ikke like. Derfor så har vi en tendens til å sammenligne oss med kanskje den beste delen, som er mest fleksible. Unnskyld, det er pollensesong. Den delen av kroppen som kanskje er myk, eller den delen av kroppen som en gang kanskje var veldig sterk, vi har lett for oss å sammenligne oss med det da. Og det er jo kjempefint det, å ha det som et mål, men det er veldig synd hvis du ønsker å bli bedre. Fordi at en ting, vi kan godt presse oss selv, det er greit, men når vi presser oss selv for mye, så får vi også en motreaksjon, og da kan det godt hende at det tar litt lengre tid før du er bra. Så det jeg passer på å gjøre når jeg gjør yoga eller gjør andre ting, er at jeg avlaster de delene som stritter litt imot. Og grunnen til at kroppen stritter imot er jo fordi at det er ikke ferdig helet, eller lekt, som det heter på svensk. Så det tar litt tid da, før det blir bra. Og jeg tenkte jeg skulle vise noen øvelser nå, hvor vi er mye på knærne, og vi kan risikere å belaste kneet mer enn det som er nødvendig da. På morgenen så synes jeg det er veldig godt å bare sitte opp, og det i seg selv å sitte på knærne kan være litt utfordrende. Så det jeg gjør er at jeg åpner opp, vanskelig å se det herfra, men at jeg åpner opp i mellom bena, i stedet for å sitte med knærne rett frem sånn. Når jeg åpner opp, så er det mye lettere å få avlastning på kneet mitt. Så synes jeg også at det er godt å sitte litt og bare rugge litt sånn frem og tilbake. Og da kan jeg bruke hendene, og så bare gå litt sånn frem og tilbake. Og når du gjør dette her, så kan du kjenne at det spenner litt i hoftene. Og det er med på å åpne opp i hoftene, og om du sitter veldig mye, spesielt nå for tiden, som vi kanskje sitter veldig mye foran skjermen og følger med på alle nyheter om alt som skjer med koronaviruset, alle restriksjoner, så har vi lett for oss å stivne i hoftene. Vi blir ganske korte på baksiden av lårene også, så det er godt å bare kanskje gå litt sånn frem og tilbake. Pass på at du har en god avstand mellom knærne dine, sånn at du får åpnet opp. Og så kanskje kjenner du nå at det, hvis du har et kne da, som er litt utfordrende, at du prøver å kanskje du løfter det litt opp da, og ruller litt over på siden. Du kan også sitte her og rulle litt fra side til side foran kroppen. Og da strekker det også godt i sidene her, i siden av kroppen. Dette her kan du gjøre til en hel rutine, ikke sant? Du kan ha et helt yoga-program hvor du bare sitter og strekker. Du kan løfte armen, strekke hele kroppen, se opp på håndflaten din. Så strekker du øynene dine også, eller senene i øynene. Så kan du ta andre siden, strekke deg godt over, se opp mot taket eller mot håndflaten din. Kjenn at det er en sånn lang strekk her.
Og så støtter du deg med den andre hånden. Hvis du har problem med det ene kneet, så støtter du deg. Så skyver du fra gulvet, og så strekker du armen over hodet. Sånn at du får både et strekk ned mot gulvet og over hodet. Og da avlaster du kneet ditt. Samme her også. Du kan kjenne forskjell hvis du bare lar armen være litt løs. Da strekker du ganske godt her i siden, men du får en belastning på kneet ditt. Eller det er ikke en belastning, det er jo det at du bare øker spenningen under kneet, og når du slipper opp, så får du mer energi som strømmer tilbake. Så det er ikke bare negativt, men har du problemer med det, og du kjenner at jeg vil ikke belaste for mye, så skyver du fra med den hånden du har i gulvet. Rull litt med skuldrene når du kommer tilbake for å stabilisere. Når vi gjør yoga, så aktiverer vi jo veldig mye i de små muskelgruppene, og vi aktiverer nervesystemet vårt. Og har man en skade i kroppen, så kan yoga være med på å reparere, og det kan også være med på å forverre situasjonen. Så det er veldig viktig at du kjenner etter hva som er riktig. Det er ikke alltid sånn at hvis vi presser oss maksimalt, så får vi mest tilbake. Det kan være omvendt. Og for meg som jobbet i mange år som yogalærer, og plutselig fikk en akutt skivutglidning om at jeg opererer ryggen, så kunne ikke jeg gjøre yoga på veldig lenge, fordi at nervesystemet mitt bare eksploderte. Høres dramatisk ut, men det var ganske ubehagelig når du var vant til å kunne gå på jobb og undervise. Og plutselig så måtte jeg holde tilbake veldig mye. Du kan sette deg opp på sitteknutene. Sitteknutene er akkurat rett under baken. Så når du setter deg på hælene dine, så kan du kjenne kanskje sånn bak her. Du kan også sette tærne dine oppå hverandre, store tærne oppå hverandre, sånn at du kommer litt ut med føttene dine. Så får du en sånn liksom, en liten sånn skål som du sitter i. Og så kan du nå løfte armene ut til siden, og så skal vi rulle litt med skuldrene, sånn som vi gjorde i den forrige videoen. Puste inn når du kommer frem, og opp, og puste ut når du går ned. Puste inn på veien opp, og puste ut på veien ned. Kjenne at det kanskje knaser eller knaker bak i ryggen. Det er ikke farlig. Så tar vi andre veien, puster inn og puster ut når du kommer ned. Puster inn på veien opp. Prøv å se om du kan samle albuene dine så lenge som mulig foran kroppen. Og når du puster ut og drar skuldrene bak, så drar du skulderbladene godt sammen på baksiden av kroppen. Og når du er ferdig med det, så bare legger du håndflatene på lårene, lukker øynene litt. Lar pusten stabilisere seg. Se om du kan puste gjennom nesa di. Og blir det for vanskelig å sitte sånn på knærne, så kan du da vide ut knærne, så de kommer liksom på ytterkanten her av matta. Eller så kan du legge deg ned og puste litt. Og det som er fint når du ligger sånn, er at du åpner opp i hoftene. Vi slipper litt spenninger som er i hoftene og i lysken. Du kan da bare hodet ligge sånn og henge, hvis du er komfortabel med det. Eller så setter du albuene i gulvet, og så hviler du panna i hendene. Så du bruker hendene dine. Og får du litt kramp i føttene her, så er det ikke noe annet enn å bare at du rister litt ut, ikke sant? Kjenner at noen ganger så er kroppen litt mer spent enn ellers. Og da bare rister du litt, og så kommer du tilbake. Dette her er en øvelse som alt annet. Og jo eldre vi er, desto lettere er det for å få låsninger i knærne eller i
eller i hoftene og sånn, så, men selv om du har det, så kan du prøve om ikke du kan bare tilpasse deg de begrensningene kroppen har uten å slutte helt å gjøre ting, men at du kanskje da skal bygge opp med litt puter under baken, kan du ha her også, eller mellom bena. Bare slipp hodet ned I gulvet, om du kan det. Du kan komme opp på alle fire. Ta en runde med katt-ku. Du tar en knyttneve mellom knærne, så du får litt avstand mellom knærne, og så passer du på at hendene dine rett under skuldrene, og knærne under hoftene. Og så ruller du, puster ut og ser ned på magen, puster inn og ser opp. Puster ut og ser ned på magen, eller I gulvet. Skyt rygg som en katt. Pust inn og ser frem. Eller opp I taket. Fortsett I ditt eget tempo. Men se om du kan fokusere på det området som mellom skulderbladene. Så når du krummer ryggen, så gjør du det ikke her I korsryggen, men du tar det her oppe mellom skulderbladene, eller hjerteområdet. Så hvis du tenker at hvis du sitter da, og gjør dette her, så tar du den øverste delen av ryggen, ikke den nederste, for da spenner du veldig mye hvis du har en si at du har en svak korsrygg da. Så vil det gjøre bare enda mer vondt. Men se om du kan fokusere på den øverste delen av kroppen. Og da kanskje åpner seg litt opp I brystområdet. Vi har veldig lett for å gå og spenne oss I brystområdet hvis vi ikke puster ordentlig. Hvis ikke vi puster ordentlig ned I magen, så setter det seg her oppe. Så prøv noen runder hvor du fokuserer på at du krummer I brystkassa di. Og kommer ned I barnet. Bare slipp hodet. La hodet henge. Og så går det bare med hendene tilbake. Og nå skal vi strekke føttene litt. Så du kan sette tærne I gulvet. Og så ruller du litt frem og tilbake her. Kjenn at det spenner. Eller kanskje strekker litt under føttene. Eller at det strekker I leggene dine. Bare rull frem og tilbake. Kom opp på knyttnevene hvis det for tungt for hendene dine. Eller for håndleddene dine. Og når du klar, så kan du bare sette knærne I gulvet, og så sitter du og strekker ut under føttene her sånn. Kjenn at det strekker godt I fotsålen din. Det gjør ingenting om det strekker litt. Det bare et tegn på at du stiv. Kan du sitte her noen minutter om dagen og strekke ut føttene, så sprer det seg til hele kroppen. Alle spenninger som setter seg langs ryggraden og I lårene og I leggene setter seg også I føttene. Og spesielt hvis det kaldt og man går og liksom spenner seg, så vil du få spenninger under føttene. Ta så bare rist løs her. Pust. Ta andre ben også. Riste løs. Kjenner at jeg stiv I dag. Var ute og gikk 3 timer I går. Eller var ute. Og da ble jeg ganske god og kald. Og da kan jeg kjenne det når jeg våkner dagen etter at wow. Kjenner det hele kroppen at jeg stiv. Og at det knirker og knaker. Og da det godt å bare gjøre litt sånne øvelser. Det trenger ikke å være at
man følger et yogaprogram eller sånt, men man finner en måte å strekke seg på som man kjenner ok for sin egen kropp da. Jeg tenkte jeg skulle strekke litt mer på hoftene, så at jeg pleier bare å skyve det ene benet tilbake. Nå har jeg det her høyre kneet mitt, som litt utfordrende, så at det kan være greit å legge noe under. Hvis jeg ønsker at det skal strekke mer i hofta mi, for eksempel, og ikke belaste kneet mitt, så tar jeg en pute, og så legger jeg den rett over kneet, ikke på kneet, men jeg legger den akkurat her, så at jeg ikke presser kneet, men at jeg løfter låret over. Og da får jeg en dypere strekk i dette området her, som jeg har lyst til å strekke ut. For det en av de tingene som gjør at vi spenner oss i ryggen også, ikke sant? Fordi vi trekker oss sammen her. Vi har veldig mye spenninger i... Nå lurer jeg på hvor mange ganger jeg har sagt spenninger i løpet av det korte opptaket her. Sikkert 250 ganger, men vi står og knyter oss sammen sånn her, i dette området. Det derfor det gjør vondt når du gjør dette her. Og når vi åpner opp der... Så avlaster vi og åpner opp i ryggen også. Og vi støtter fordøyelsen av magen. Så du kan se nå om du kan legge deg ned. Ta så åpne opp litt med den andre kneet, så det kommer litt ut til siden. Hvis du har lyst til å komme litt dypt ned her. Så da kan du legge deg ned. Legg håndflaten i gulvet. Og så legger du hodet på underarmene eller... av håndleddene dine. Det som skjer når du ligger her, at du får et ekstra... du spenner i venstre hofta. Og da får vi en avspenning der, etterpå når vi løsner. Så bare pust. Og pass på å pust inn der hvor det mest motstand i kroppen. Kjenn etter. Hvor det du har mest motstand? Og så puster du inn akkurat i det området der, og så kan du holde pusten inne i 2-3 sekunder før du slipper. Så kommer du opp igjen, og så kan du bare stå litt her. Strekk. Løft brystet litt frem. Se opp mot taket. Du forlenger hele brystkassa av buken når du gjør dette her. Og kom tilbake. Ta bort den puta. Og så legger du deg bare litt tilbake. Strekker ut i ryggen. Og så gjør du det samme med andre siden, så da kan høyre kne komme frem, og så skyver du det venstre benet tilbake. Så kjenner du liksom når du sitter her at du kan vippe litt sånn fra side til side. Her også, hvis du kjenner at det er for mye belastning på kneet ditt, så ta et lite håndkle eller en liten pute over kneet. Du kan gå tilbake her og bare se opp mot taket og løfte hodet, strekke deg lang i overkroppen, gjennom at du strekker gjennom fra hele baksiden og opp mot taket. Det er som en sånn stor bue. Og uten å utfordre korsryggen for mye, så løfter du brystkassa og så ser du tilbake opp mot taket. Ta noen gode pust her. Og så kan du løfte kneet ditt, skyve høyre kneet litt ut til siden, og så kommer du ned her. Du kan godt ligge på albuene, hvile deg på underarmene og håndflatene ned i gulvet, så slipper du hodet. Se om du kan slippe hodet, og hvis ikke det går, så tar du et pledd eller en pute, noe du har forberedt, og legger hodet der. Sånn at du kan slappe av, så kjenner du etter hvor mye spenning det er i det høyre kneet. Hvis du ikke kjenner noen ting da, så
løfter du det høyre kneet frem, sånn at det ikke går så langt ut til siden. Du vil ha en spenning her. Du vil kjenne at det spenner. Så bare ligger du her. Bli oppmerksom på det stedet som spenner mest. Hvor det mest utfordrende. Hva det her? Så visualiser at du puster inn her. Ikke sant? Det akkurat som at du fyller opp en ballong med luft, og så holder du inne luften i 2-3 sekunder. Og når du slipper, så det akkurat som en sånn, du vet, en ballong, når du bare slipper den, så når det full av luft, så bare fyker den av gårde. Det litt den her følelsen. Jo mer du klarer å fokusere på å være det som i det som ubehagelig, at du klarer å være i ubehaget, desto mer kan du jobbe deg gjennom ting. Sånn det med alt. Hvis vi driver og løper fra alle situasjoner som vekker ubehag, så lærer vi ikke. Da mestrer vi ikke. Derfor så det viktig å bare... Du kan bruke yogaen til å lære deg å mestre andre egenskaper i livet. Og det veldig mye ubehag, altså det jo da du må lære å tolke mellom hva som farlig ubehag og hva som bra ubehag, ikke sant? Det din kropp, det din yoga, og du din yogalærer, ikke jeg. Men jeg vet det at hvis jeg presser kroppen min for mye, du kan nå komme tilbake, og så bare strekke ut litt, komme opp alle fire, forsiktig, risteløs, ikke for mye, ikke for hardt. Igjen, det må finne den balansen. Det gjerne sånn at når vi lærer oss å finne den der grensen på nå gjør det vondt, det gjør kjempevondt, det ubehagelig, men jeg har kontroll på situasjonen. Jeg kan avlaste med å ta en pute her, ikke sant? Hvis jeg skal sitte opp og gjøre noen litt utfordrende yogaøvelser, og jeg vet at jeg har et kne som kommer til å knirke veldig mye, eller at jeg får veldig mye spenning i morgen, da legger jeg noe under for å avlaste det. Men jeg slutter ikke å sitte i den stillingen her likevel, fordi at jeg vet at på et eller annet tidspunkt så kommer det her kneet til å bli bra, fordi at det har fått tid til å helbrede. Og det kommer innenifra. Du vet at når... Du faller sånn som jeg gjorde da. Jeg falt av sykkelen nede i Oslo sentrum, og det var ganske høy fortaukant. Jeg fikk et brudd her, og så har jeg flere brudd inni kneet. Jeg har ikke gjort noe med det, jeg har ikke operert det, men jeg tenkte at ok, det får bare være. Hvis jeg driver og trener masse muskler rundt det kneet, det er en måte å bygge opp på. Så det jo kjempebra, men likevel så skal jeg liksom kjenne etter, det bra, eller det dårlig påkjenning. Så man vil ikke belaste for mye. Og når jeg gjør yoga, så gjør jeg akkurat det samme. Så hvis jeg synes at noe veldig tungt, eller at det tar for mye, eller at jeg kjenner at konsekvensen blir for tøff, så prøver jeg å bygge opp da, med en pute under, sånn som her, ikke sant? Eller som jeg viste i forrige videoen, at når man da strekker, eller skal sitte på en eller annen spesiell måte, så bygger jeg opp. Og etter en stund som kroppen får tillit til at, du kan tenke deg at kroppen en egen person, og når den har vært utsatt for noe, når den har blitt skåret i, eller når den har blitt drevet for hardt, så kan det dannes traumer, altså jeg mener et arr. Et operasjonsarr jo en traume, ikke sant? Så det trenger ikke være det at du har blitt slått ned, eller at du har vært utsatt for vold eller voldtekt, men det skjedd noe med kroppen, det er et traume der, og da må den få lov til å helbrede i sitt eget tempo, samtidig som du kan hjelpe til, og så vise at du kan stole på meg, jeg har ikke tenkt til å være slem mot deg, og ikke tenkt til å utsette deg for situasjoner som kan være skadelige. Så på den måten kan du hjelpe da kroppen og helbrede raskere ved at du da viser at det finnes andre måter å løse denne oppgaven på som litt mykere og litt mer harmonisk da, og som gjør at kroppen etter hvert da kan få lov til å slippe.
Og når jeg tok min yogautdannelse, så tok det cirka 3 år for meg å lære meg å sitte på huk, sånn som dette. Fordi at i mitt venstre kne, det var så mye spenninger i det kneet, og jeg hadde så mye spenninger i foten. Så det tok 3 år før jeg kunne sitte på knærne. Når jeg falt av sykkelen, så kom det på i andre kneet mitt, og nå kan jeg sitte her, og det er greit. Men det har tatt mange måneder, og jeg tror det er veldig viktig at man forsøker, og hvis du ikke forsøker, så vet du ikke om det blir bra eller ikke. Tenkte ikke jeg skulle bruke noe mer av din tid enn det jeg har gjort i dag. Jeg håper du har en fin dag som venter på deg. Jeg håper at du kan dra nytte av noe av dette her som vi har gjort i sammen i dag. Og ja, jeg håper du bare får en fin dag videre, og takk for at du ville være med og lære litt mer, eller gjøre litt mer yoga sammen med meg. Ha en kjempefin dag og en fin uke. Ta vare på deg selv og de du har rundt deg. Ha det godt.